Vi tar et nytt eksempel på et induksjonsbevis, og her skal vi vise at summen av alle oddetall opp til 2n-1 er lik n i andre for alle naturlige tall n som er større enn eller lik 1. Så vi starter selvfølgelig med grunntilfelle. Grunntilfelle vil jo da være n lik 1. Og da får vi på venstre side bare 1. Fordi vi stopper jo her. Og på høyre side så får vi 1 i andre som også er lik 1. Så den er jo grei. Grunntilfelle, det holder. Og så må vi selvfølgelig ta i bruk induksjonsprinsippet. Induksjon. Så vi antar... Vi kan kalle den påstanden her for P av N. Det er den påstanden her. Vi antar at P av K hold. Det vil si at 1 pluss 3 pluss 5 pluss 7 pluss og så videre opp til 2K minus 1 er lik K i andre. For et eller annet naturlig tall k. Og så skal vi ta i bruk induksjon. Det vi ønsker å vise, er at p av k pluss 1 hold. Det vil si at 1 pluss 3 pluss 5 pluss 7 pluss og så videre, selvfølgelig helt opp til 2k minus 1 pluss 2k pluss 1. Og vi får 2k pluss 1 der, fordi hvis vi bytter ut n med k pluss 1, så får vi jo 1 pluss 3 pluss 5 pluss 7, hele veien opp til 2k minus 1, sånn som vi har fått her. Men hvis vi bytter ut n med k minus 1 her, så får vi i det siste leddet 2n minus 1, det blir da 2 ganger k pluss 1 minus 1, som blir 2k pluss 2 minus 1, som er 2k minus, pluss 1. Så da får vi 2k pluss 1 som det siste leddet. Og det vi ønsker å vise er at dette da blir det samme som k pluss 1 oppe i det andre. Og husk, dette det er bare den opprinnelige påstanden, men vi har byttet ut n med k pluss 1. Så, da kan vi ta den venstre siden her. Vi har jo 1 pluss 3 pluss 5 pluss 7 pluss og så videre, helt opp til 2k minus 1 pluss 2k pluss 1. Og vi har jo nå antatt at p av k hold, og det vil si at hele den summen her, som vi har her, den er lik k i andre. Så det vil si at her har vi k i andre, det er jo summen av alt det her, ifølge vår antakelse. Så har vi pluss 2k pluss 1 på slutten her. Så det vi ønsker å vise er at det her er lik k pluss 1 i andre. Og det er det jo fordi hvis vi bruker ABC-formen på det her, noen ganger så trenger vi ikke å bruke ABC-formen heller, fordi enkelte sånne kan tas i hodet, så er det her faktisk lik k pluss 1 oppi det andre. Så, ja, det blir jo k pluss 1, k pluss 1, så pluss 1 pluss 1, summen av det er pluss 2, og pluss 1 gange pluss 1, det er pluss 1. Så den er grei. Da har vi faktorisert den, og vi ser at dersom p av k hold, så vil p av k pluss 1 også holde, fordi vi har vist at den likheten her holder, dersom den påstanden her holder. Så da vet vi at siden grunntilfellet holder, så n lik 1 holder, og da betyr det at n lik 1 pluss 1 holder. Det vil si n lik 2 holder. Og så selvfølgelig, sånn som vi har snakket om tidligere, så går det her
som en slags dominoeffekt utover alle naturlige tall, så vi vet at den opprinnelige påstanden vi hadde her, den holder for alle naturlige tall større enn eller lik 1.